skjære opp sekken. I trillebåret, og så skal vi drepe det med varmt vann. Du må ikke bruke varmt vann, men det går fortere. Så pleier vi vanligvis å ta to eller tre sekker opp til en. Sånn at det blir litt mengde. Hvis du bruker varmt vann, så går det veldig fort. Når det etter det tar kanskje 10 minutter, så har du en full trillebår. Det klart det kjappere å spa opp i flis, men på en annen side, både på grunn av lagring og fordi at det overhovedet ikke støver, så synes jeg det blir mye bedre inneklima av det her enn mye andre typer flis. Det er litt ut. Kan du bare legge den oppi. Så flytter du den rundt 3-4 ganger, sånn at du får distribuert vannet ordentlig, og så tar du og spyler litt på toppen til slutt. Og så kan du tilpasse det. Vi har noen hester som roter mye i boksen, som tisser veldig mye. Da bløter vi det opp mindre, eller enkelte ganger faktisk hiver inn bare en tørr sekk, sånn at de tråkker det ned, og så eser det liksom og tar opp den fuktigheten som allerede finnes. Mens med andre hester så tar vi og bløter det helt opp, sånn at det blir helt finkornet. Det står på sekken hvor det begynner skal være oppi. Men du er som Espelid, du tar det på slump. Ja, jeg tar det litt på slump. Ja.